Frank. To mål. Ja. Det er fantastisk. Takk. Fortell om målene. Første mål. Ja. Corner. Ja, ja, ja. Lucky. Andre mål. Lucky. Men det er bra, vi får, det er bra. Det er bra. Ja. Nå skal vi vinne alle kampene resten av året. Ja, ja, ja. Ja. Det skal bli fest på Madrid. Ja. Ja. Petter, hva synes du om, om Frank i dag? Han effektiv og på rett plass til rett tid, så han skal være veldig bra. Vi skårer jo vanligvis ikke på corneret, det noe du har lært dem? Nå har vi blitt et lag som mestrer dødball også, det viktig. Bra. Hva synes du om kampen sånn generelt? Litt rotete, det litt tregt underlag her som gjør at vi lider veldig av det, synes jeg. Så til tider så vi rufsete, men både i presset vårt defensivt og i passningsspillet vårt offensivt. Vegard var borte og Bjarni var borte. Harris har forlatt Stabæk. Hva gjør det med forsvaret i dag? Ja, da får andre spillere muligheten, Jørgen Hammer og David Hansen, og de viser jo at de kan mestre den posisjonen også, de to, så det var en bra bekreftelse. David Hansen, er det vår nye potet? God fotballspiller kan spille overalt, vet du, og David iherdig og god og gjør sine saker bra, også som venstrebekk. Ok, 3-2, vi vant i hvert fall. Vi vinner, og det er alltid gøy å vinne, og det er derfor vi spiller fotball, for å vinne, så det er bra.